Okay. Jeg tror jeg sa et eller annet litt stensett i går. På F, det som har halvmotivitet der, eller det fremte, kan jeg også begynne å oppnå en fras. Det blir klart at dere begynner rett på slaget. Så akkordtonen begynner på siste åpning vi takket for da. Takk for. Pa, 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 pa. Så den akkorden med F og akkorden. Den på F, den begynner en måte før. Du skal sette han den der igjen altså? Ja. Ok. Jeg sa noe annet i går, men jeg angrer meg. Ja, det er det. Og dere som har langt gå ned, dere begynner også på siste åpne. Og så de andre som har kort. Opptak til Erik. Hva er det? Vi sier jo da at dette flyet er. Opptak til Erik. 1,